President viser til saksordførers innlegg. Det var dekkende, bortsett fra på 2 punkter. Det utdypet ikke hvorfor flertall og mindretall, det vil si regjeringspartier, eller omvendt rekkefølge, opposisjon og regjeringspartier, har en ulik beskrivelse av virkeligheten basert på Riksrevisjonens rapport. Og punkt 2, denne rapporten, Riksrevisjonens rapport, sier ingenting om forholdet mellom bygningskvalitet og pasientsikkerhet. Det skal jeg derfor komme tilbake til. La meg legge til at til sist dette ikke noe kritikk av Riksrevisjonen, for det har ikke vært målet med rapporten, og kanskje det heller ikke i Riksrevisjonen den fremste kompetanse der ligger, men kanskje i helseforetakene. Jeg har lyst til å sitere følgende fra innstillingen fra flertallet som representerer opposisjonen i Stortinget. Flertallet mener, sitat, at det er svært uheldig at betydelige deler av sykehussektoren er preget av dårlig vedlikehold, og vil fremheve at helseforetakenes bygningsmasse må være tilpasset helseproduksjonen, slik at det bidrar til en rasjonell utøvelse av driften. Riksrevisjonens undersøkelse viser at tilstanden har blitt forverret de siste årene. Ifølge helseforetakene selv skyldes dette en nedprioritering av forebyggende vedlikehold. Sitat slutt. Når regjeringspartiene ikke vil være med på denne beskrivelsen, som jeg mener har sin dekning i Riksrevisjonens rapport, så er det grunn til å stille 3 spørsmål. Mener virkelig regjeringspartiene at det ikke er uheldig med dårlig vedlikehold? 2. Er regjeringspartiene uenige med Riksrevisjonen at situasjonen har blitt forverret? 3. Er regjeringspartiene uenige med helseforetakene i at det har skjedd en nedprioritering av forebyggende vedlikehold? Om statsråden svarte på disse spørsmålene, så ville heller ikke det være av veien. Det er ikke et område, tror jeg, det er farlig å drive skjønnmaling, og det er iallfall på helsesektoren, for det kan gi ganske dramatiske utslag. Jeg har lyst til derfor å stille, jeg er klar over at denne rapporten ikke gjelder Oslo universitetssykehus spesielt, jeg vil komme tilbake til en debatt om den saken, men nettopp bygningskvaliteten har vært et tema ved denne fusjonen. Eller kanskje det ikke har vært et tema forut for fusjonens beslutning. Derfor har jeg 2 spørsmål til statsråden, og det ene starter med et sitat fra hva regjeringspartiene sier i innstillingen. Sitat, disse medlemmer forventer likevel at alle bygg i alle foretak til enhver tid er i en slik stand at det aldri vil gå utover behandlingstilbudet. Sitat slutt. Vil statsråden fra denne talerstol forsikre at det er tilfellet, altså at det ikke går utover behandlingstilbudet ved Oslo universitetssykehus? Og punkt 2, vi starter med følgende sitat, eller spørsmål 2. Komiteen, og det er den samstemmige komiteen, naturlig nok, merker seg at undersøkelsen viser at det faktiske valget av utbyggingsalternativ i stor grad skjer før utredningene og analysene av de alternativene forslagene i konseptfasen foreligger. Sitat slutt. Hentet fra side 9 i innstillingen, begge sitater. Og derfor mitt spørsmål til statsråden, når det har gått så galt med denne fusjonsprosessen ved Oslo universitetssykehus, skyldes det, men etter statsrådens oppfatning, at det som her beskrives faktisk var tilfellet. Altså at man besluttet seg for en fusjon før man analyserte blant annet det bygningsmessige grunnlaget for det som en del av kostnadene. Jeg vil utdype dette ved å vise til at selskapet Multiconsult i mai i år leverte en knusende tilstandsrapport av bygningsmassen ved Oslo universitetssykehus. Enda mer dramatisk ble situasjonen da Arbeidstilsynet etter en inspeksjon 18. juli i år ga omfattende pålegg og anbefalinger om utbedringer. Disse opplysningene er hentet fra Dagens Næringsliv 3.11. i år. Senere har Multiconsult beregnet Arbeidstilsynets pålegg til 8,7 milliarder kroner. Til det svarer altså konstituert direktør ved Oslo universitetssykehus, sitat, han sier at han tror det ikke er fornuftig å bruke 8-9 milliarder kroner på å utbedre gamle hus. Sitatet er hentet fra samme avis. Mitt spørsmål til statsråden er da, står også statsråden bak det syn at Arbeidstilsynets pålegg ikke skal følges opp, slik universitetssykehusets direktør, på det daværende tidspunkt i alle fall, han er vel fortsatt konstituert, det har jeg klart å få med meg,
etter lang tid, slik han her i avisen faktisk sier. Og ytterligere vil jeg bare peke på at Multiconsults mai-rapport, i denne rapporten så anslås at 55% av bygningsmassen ved hele Oslo universitetssykehus er utilfredsstillende eller uakseptabel for sykehusdrift. Er statsråden kjent med denne rapporten, eller vil hun også i denne saken lukke øynene og vise til at dette er et ansvar for andre enn statsråden? Det kan i det lange løp bli en vanskelig forsvarslinje, i hvert fall etter min oppfatning. Så til slutt, bare si til Fremskrittspartiet, vi står sammen om de fleste merknader. Jeg hørte at Fremskrittspartiets talsmann i siste innlegg sa at Fremskrittspartiet ved en rekke anledninger har gått inn for gjeldssanering ved helseforetakene. La meg legge til, som begrunnelse for at vi ikke har gått inn for det, at det er en usedvanlig dårlig måte å drive økonomisk styring på, å la helseforetakene opparbeide gjeld og så slette den. Når man også gjør det uten noen vanlig budsjettpraksis, så blir det enda verre. Men som styringssignal er slik sletting av gjeld et usedvanlig dårlig signal. Det er derfor glad for at man ikke har gjentatt disse synspunktene i innstillingen slik den nå foreligger. Det er kanskje klokt gjort, for å si det på en pen måte.